Roy Vassberg, gratulerer med 5-1-seier. Fortell litt om kampen. Nei, altså, det er jo en, for så vidt i begynnelsen så er det en jevn kamp, og så skårer vi først, og så putter vi på en til, og så åpner vi andre omgang med å score tidlig, og da går litt luften ut av det. Men det var jo en jevn kamp i første omgang, og to lag som møtes opp her, og så har vi, det er vi som skårer først, og så vi setter de sjansene, så det er ikke noe å si på at vi vinner, for å si det sånn, så, men resultatet kunne vært mindre. Hvordan har denne sesongen vært? Den er jo litt spesiell på grunn av det som er utenfor. Det er jo en spesiell sesong, og det er jo ikke, altså, det er kjipt for de som er 20, 21, 22 år, akkurat den alderen der. Og, så de er jo heldige, de som holder junioralder og som kan spille der. Sant? Så nå er jo juniorserien blitt en bra serie hvor folk, jeg håper at det skulle alltid være sånn, da, men sånn er det dessverre ikke. Men så juniorserien er jo bra, så får de da en matchtrening i forhold til disse her. Og mange av disse som spiller her i dag kommer jo til å spille på A-laget til Fyllingsdal. Altså, sant? Og så sånn er det. Sesongen sånn for juniorlaget, hvordan har det vært? Jeg ser dere har surfet godt igjennom serien. Ja, altså, jo, det er jo, det har jo vært bra. Nå er det en kamp igjen, og det kan gå til at vi ryker på målforskjell mot Fana, men det får man bare så være. Det som er det, det er at de har gjort en jobb, og de har stått på, de har, det er jo en mix av spillere, og det er jo noen som er veldig unge, og vi bruker 16-åringer og helt opp til 20, sant? Men det er veldig masse talenter, og det er veldig masse gode spillere, og du ser at de gjør en kanonjobb utpå der, og står på og vil dette her. Så sånn sett så har de gjennomført en strålesesong tross i den tiden vi har vært. Hva tenker du fremover, både selv og med gruppa? Nei, altså, gruppen er jo spennende, og gruppen kommer til å ta steg, tror jeg. Men hvor god de blir, det er opp til de selv. Altså, men med potensial i flere ut av de, sant? Så spørs jo det hvor god de ender opp med å bli til slutt. Det vet man jo aldri, sant? Så, men jeg er ikke så bekymret for det. De blir det de blir, og så lenge de gjør jobben, så skal de være fornøyd med det. Ja, da håper vi det ligger til. Ja.